Er dere plass på bussen? Hvordan det? Vil du prøve igjen? Ja, egentlig. Halla, bitches! Marianne! Vi skal komme på den bussen, og så skal vi ha det dritfett. Etter det så skal vi komme inn på den skolen. Så skal vi dra til Miami sammen. Ja. Alle kan gjøre feil. Dette kommer til å gå bra, ok? Hva er det du skal med den? Jeg skal bare ha den. Liksom. Det er bedre enn porno. Den som står bakom det her skal straffes like hårdt som en voldtektsmann. Det blåser over. Det blåser ikke over. Har du noia for den videoen? Noia, tuller du? Alle hater meg! Alt handler ikke om deg! Jævla usikker på deg selv, så burde du kanskje ikke ta dop, da! Du må være verdens dårligste bestevenn. Tillsammans så kan du och jag hitta den skyldiga. Jag ska ha ett namn. Får inte jag det, då kommer jag skapa ett helvete för er. Och fy fan. Jag har ordet!